Hvordan lese en oversiktsartikkel av nyeste forskning? Og målet med læringsobjektet det er for det første, du skal vite hvordan en oversiktsartikkel eller review ser ut. Og to, hvordan tolke og forstå en litteraturliste. Og sånn ser da altså en review ut. Den er publisert i Computers in Human Behavior. Og den er til for seg, studenter og læreres bruk av Facebook, et mye omdiskutert tema i skolen. Og forfatteren er forskeren Ki von Hu, og han jobber ved et universitet i Singapore. Vi finner flere ingredienser som er vanlige i reviews. Nøkkelord, abstract, eller oppsummering. Og her forteller Hu hva artikkelen handler om. Og Hu sin hensikt er å se på hva slags forskningsresultater som finnes, eller empiriske funn, som de heter på fagspråket. Og vitenskapelige artikler har en klar inndeling. Og den finner vi under her. Contents, og den består av fem deler. Vi finner en introduksjonsdel, bakgrunn, metodedel, resultatdel, diskusjon og konklusjonsdel, og det viktigste, en referanseliste. Og sånn ser da en litteraturliste ut. Den begynner her oppe ved references, og referanselister er alfabetisk bygd opp. Den begynner da med etternavnet til forskeren. Og så skal det også sies at det eksisterer veldig mange ulike stiler for hvordan referanselister ser ut. Ofte er disse fordelt da på fag. Den mest vanligste er noe som heter APA. Og det er en egen stil som er utviklet av The American Psychological Association. Så for å vise dere at det finnes andre måter å skrive referanselister på, så ser vi at denne følger en numerisk rekkefølge, men er også alfabetisk oppbygd. Så det vil si at når du sitter og leser i selve teksten, så på slutten av en setning så kommer det da altså et nummer med en klammer rundt, og det er en henvisning til en referanse som er plassert i litteraturlisten helt bakerst i dokumentet. Og denne måten da å bygge opp referanselister på er svært vanlig innen mange teknologi- og informatikkfag. Og så er spørsmålet om hvordan skal du da lese en referanse? Vi kan ta et eksempel. Dette her er da Maser, Murphy og Simmons, og så her har vi da navnet på forskerne, og så ser vi da at det står 2009, altså årene ble publisert, og det som står her, The Effects of Teacher Self-Disclosure via Facebook Teacher Credibility, det er navnet på selve artikkelen, og så står det her i kursiv, Learning, Media and Technology, det er navnet på tidsskriftet, mens det da står 34, og 2 og 34, det står for volume, og nummer 2 det er issue, altså nummeret, og 175-183 det er sidetallet. Den forrige referansen var en tidsskriftsreferanse. Det finnes andre måter å skrive referanser på. Denne er et eksempel på en publikasjon som kommer ifra en proceedings. Og proceedings er ganske enkelt en konferansrapport. Forskere de publiserer som oftest i tidsskrifter, men i informatikkfag så er det også vanlig at du har høyt meriterende konferanser. Så i forkanten av konferansen så sender du inn et working paper, det vil si når du sitter og jobber på, og så går det gjennom en fagfellevurdering, og de beste paperene de blir publisert i en proceedings. Og disse kan da ha en meriterende verdi og bli sidestilt med en publikasjon i et vitenskapelig tidsskrift. Og her ser vi da at Lampe, Ellison og Steinfeld, det er tre forfattere av et paper. Og så kommer tittelen på selve paperet, og etter det så kan vi da lese proceedingsen, altså konferansen hvor dette paperet ble publisert. Og så er det en henvisning da til sidetallet, og så er det også vanlig å fortelle da hvor konferansen da tok sted. Og ACM, det er organisasjonen som har stått bak konferansen. Og så er jeg nødt til å understreke at det finnes veldig mange unike stiler for hvordan du skriver spesifikke typer dokumenter. Bøker refereres til en helt konkret måte. Det samme gjelder artikkelsamlinger, artikkel i en artikkelsamling, websider, osv. Dette vil si at det er veldig mange formelle krav mot hvordan en litteraturliste skal se ut. Så når du sitter der med litteraturlisten foran deg, hva slags type lesestrategier skal du da bruke? Jo, for det første så må du egentlig anta da at veldig mange referansene du kommer over har du egentlig aldri hørt om. Så du begynner da med å identifisere de du da kjenner til. Du kan også begynne å telle navn som går igjen. Så i vår litteraturliste så finner vi da at Lampe
Ellison og Steinfeld har flere publikasjoner. Og det betyr ganske enkelt at det har vært toneangivende forskere innen Facebook-forskning. En annen lesestrategi er ganske enkelt å ta utgangspunkt i titelen på publikasjonen. Så hvis du går til Ellison, Steinfeld og Lampe, så har de en interessant publikasjon. Den heter The Benefits of Facebook, Friends, Social Capital and College Students Use of Online Social Network Sites. Denne titelen sier veldig mye. For det første, det handler om sosial kapital, og det handler om å ha fordeler og ha mange Facebook-venner. Og det er ikke uvanlig at forskere er veldig strategiske på å sette artikkelens faglig tilhørighet i rett forskningstradisjon. Og i tillegg forsøker man å identifisere hvor artikkelen er publisert. Det er gjerne sånn at mange vitenskapelige tidsskrifter de har sine egne debatter, og de er også spesialisert inn mot spesifikke temaer. Er det for eksempel et anerkjent tidsskrift, eller har du ikke hørt om det i hele tatt? Og en ting som er kjempeviktig, det er jo selvfølgelig når publikasjonen kom ut. Er den gammel eller er den ny? Så hvis du leser litteraturlisten på denne måten her, så klarer du å danne deg et bilde av hva er det som kommer inn i selve oversiktsartikkelen. Og sånn litt på kammerset, så er det mange forskere som hopper direkte over teksten, og så går de direkte til litteraturlisten og leser den først. Og så er vi over i selve artikkelen, og det starter jo selvfølgelig da med introduksjonen. I første delen så beskriver Hugh hva Facebook er og hvor det starter. I denne delen så beskriver han da funksjonalitetene i plattformen og forskningen som er sett på det. I denne delen så går han over til å beskrive de positive sidene ved Facebook-bruk. Og i denne delen så beskriver han de mer kritiske sidene. I innledningen er det vanlig at forskeren posisjonerer artikkelen. Altså, man rammer inn og forklarer til leseren hva som er intensjonen, og hvordan den bidrar inn i en større kunnskapshorisont. Hugh ønsker å få fram hvilke studier som er gjort på studenter og læreres Facebook-bruk. Så skal vi gå inn på siteringspraksis i vitenskapelige artikler. Og bare for å få det formellig helt unna av først, så ser dere en referanse som står Buckman, 2005. Buckman er en referanse til navnet på forskeren, og 2005 det er når utgivelsen da kom ut. Og hvis vi går et par setninger ned, så ser vi da at står Educase 2006, Golden, Wilkinson og Huberman 2007 og Strutzman 2006. Dette er da også flere referanser til publikasjoner som finnes i litteraturlisten helt bak i dokumentet. Men så ser dere at det står Golder, Wilkinson og Huberman 2007. Det er et eksempel på tre forskere som har skrevet en artikkel sammen. Og i den delen av oversiktsartikkelen så går Hugh inn og beskriver funksjonalitetene i Facebook. Det har vært ganske vanlig i svært mange forskningsstudier å beskrive og forklare alle funksjonalitetene som finnes i Facebook-plattformen. Altså hvordan du liker, hvordan du kan sende meldinger, hvordan du kan laste opp bilder, og så videre. Og vi ser igjen den samme trenden at for hver gang andre beskriver en funksjonalitet, så er det en henvisning til noen forskere som har belyst dette her i sine vitenskapelige arbeider. Så går vi over til den metodiske delen av oversiktsartikkelen. Den forklarer ganske enkelt hvordan han gikk fram. Her får vi vite at han foretok avgrensninger. Det finnes andre sosiale nettverksplattformer på markedet. De var ikke relevant. Han har kun konsentrert seg om Facebook. Vi får oppgitt hvilke databaser han har søkt i. Faktisk perioden når søket skjedde. Totalt sett så er det 539 artikler som inngikk i hans datasempel, eller utvalg. 36 av disse her var vurdert til å inkludere hans søkekriterier, og 26 stykker ble hans totale datagrunnlag, eller de som han da valgte å lese. Det som er litt interessant da, det er at han ikke finner noen Facebook-studier som tar for seg hvordan ungdomsskoleelever eller elever på videregående bruker Facebook. Hugh, han har vært ganske grundig, fordi han forklarer også hvordan han har tolket de 26 vitenskapelige artiklene som inngikk i hans datagrunnlag. Det han har gjort her er å kode. Så det vil si ganske enkelt at han lager overordnede temaer eller kategorier som han da mener at hver av de vitenskapelige artiklene da hører hjemme i. Og denne kodingen da har gitt denne tabellen. Og det viser nå en liste over
viktige temaer innen Facebook-forskningen. Det er tre overordnede temaer, og med sine tilhørende subtopics eller subemner. De tre overordnede temaer er generell bruk, effekter og holdninger. Så hva sier da forskningen om hvordan studenter organiserer sin Facebook-bruk? Og her har HU identifisert 9 ulike temaer som viser hvorfor studenter bruker Facebook. Og disse grunnene er 1. For å vedlikeholde relasjoner. 2. For å møte nye folk. 3. Fordi det er morsomt. 4. Har lyst til å bli mer populær. 5. Tidsfordriv. 6. For å uttrykke en selv. 7. For å lære. 8. For å organisere sitt sosiale liv. Og 9. For å organisere studentaktiviteter. Så hvis vi da går inn på et av temaene, hvordan studenter bruker Facebook til å vedlikeholde sosiale relasjoner, så har HU utdypet dette med eksempler, og så følger det da en lang rekke med henvisninger til ulike studier. Alle disse studiene her har sett på hvordan studenter bruker Facebook til å vedlikeholde sine sosiale relasjoner. Og så skriver da HU 2 avsnitt, hvor han da trekker ut de viktigste funnene fra de studiene som man nettopp har gått igjennom. Og det er 2 ting man skal spesielt legge seg merke til. For det første så viser en del av studiene at studenter bruker Facebook ikke til å bli kjent med nye folk, men tvert imot å bekrefte folk som de kjenner ifra sitt ordinære sosiale liv. Og så er det mange studier som påpeker at studenter selv oppgir at de omtrent aldri eller svært sjelden bruker Facebook til utdanningsformål. Og så er det en rekke studier som har kartlagt hvor mye tid studenter bruker på Facebook hver dag. Dette varierer alt fra 10 minutter opp til cirka en time. Og så har man da kartlagt hvordan Facebook-nettverkene til studenter ser ut. Og her kartlegger man nyanser. For eksempel, det er veldig vanlig å ha mellom 200-350 Facebook-venner. Man spør, er Facebook-venn en virkelig venn? Man ser på forholdet mellom å være utadvendt og innadvendt. Og det er en del studier som har påpekt at kvinnelige studenter har mye større Facebook-nettverk enn menn. Og så er det en del studier som har kartlagt hvor mye informasjon studenter legger igjen på sine Facebook-profiler. Og her er det mange studier som har vist at studenter legger igjen mye offentlig informasjon om seg selv, som er lett tilgjengelig og søkbar. Og dette leder jo selvfølgelig over til spørsmålet om personvern. Og her viser veldig mange studier at studenter er ganske delt. En del studier viser at studenter er veldig åpne til å påvise det motsatte. Og så er det en del studier som har forsøkt å kartlegge hva slags type effekter Facebook-bruk har. Og her har vi eksempler på en amerikansk studie hvor man da lagde en falsk lærer-Facebook-profil. Man viste da denne til studenter. Facebook-profilen viste læreren i ulike sosiale situasjoner. Man fikk vite hva som var hennes favorithobbyer, bøker. Så til sammen så lagde dette her da en privat side av læreren. Så det viste seg da at når studenter ser en privat side av læreren sin, så får de høyere tillit. Og konsekvensen av dette her sier jo veldig mye om hvordan man skal da skape et godt klasseromsmiljø, og hva som skal være forholdet mellom lærer og elev. Forskere har også forsøkt å etablere sammenhengen mellom Facebook-bruk og læringsresultater. Og her finner forskere at studenter med lave gjennomsnittskarakterer bruker stort sett mer tid på Facebook sammenlignet med studenter som har høye gjennomsnittskarakterer. Og så kommer vi til diskusjon og konklusjonsdelen. Og et ganske interessant funn her er at studenter primært ikke bruker Facebook til å møte nye folk, men kun å bekrefte folk som de allerede kjenner fra før av. Og denne observasjonen leder da til en teoretisk problematisering om forholdet mellom sterke og svake bånd i sosiale nettverk. Og HU, han konkluderer med at Facebook-bruk har svært liten utdanningsmessig verdi. Og dette henger sammen med at HU ikke finner at noen studier viser at studenter bruker Facebook til skolearbeid. Og så er det gjerne en kjent fasett med introduksjon av ny teknologi i samfunnet. Det kan skape moralsk panikk. Og HU, han sier ganske enkelt at det er ingen grunn til bekymring. Studenter liker å bruke Facebook og ser på dette her som veldig positivt.
Dette går igjen som et funn i flere studier. Så hvis vi legger Hughes sine vurderinger til grunn, så vet forskere egentlig svært lite om hvilke konsekvenser Facebook-bruk har på læringsresultater. Og det henger ganske enkelt sammen med, man har ikke forsket så veldig mye på det. Det er også veldig vanlig å gi vurdering av nåværende forskningsstyrker og svakheter. Og Hugh han påpeker at en svakhet med mange av dagens Facebook-studier er at de ganske enkelt bare formidler hvordan amerikanske studenter bruker det. Og en annen svakhet er at svært mange studier har kortsiktige perspektiver. Og Hugh han foreslår at man bør se på andre kontekster og bruke langsiktige perspektiver. Da skal det være et par takeaways fra dette læringsobjektet. For det første, du skal kunne ha en konkret idé om hvordan du kan lese en oversiktsartikkel og eller vitenskapelig arbeid. Og for det andre, du skal forstå hvordan en litteraturliste er bygd opp, og hvordan du kan hente ut viktig informasjon om forskning.